Kåre Ingebrigtsen, gratulerer med seieren. Jo, takk for det. Og skal jeg si igjen, gratulerer med totaltopp. Ja, det så lenge vi holder oss, vi slipper inn lite, eller null mål, da, så vet vi at vi er bra på å score. Og, nei da, at vi vinner 3-0 her i dag, det er sterkt gjort. Historien gjentar seg, men litt så som så første gangen, og 0-0 til pause, og så vinner vi 3-0. Ja, det jeg synes Sandefjord kommer ut i dag og har masse energi, og de gjør det vanskelig for oss, og Sandefjord spiller bra, og det liksom ikke bare å reise rundt og tro at vi skal dominere alle fotballkamper. Vi gjør en god jobb den halvtimen, vi holder unna, vi lar Sandefjord spreng veldig mye, og etter en halvtime så begynner de å bli sliten, og i tillegg så får de en utvisning helt på slutten av omgangen, og det gjør det ikke noe enklere for dem. Da vet vi jo om det, at det handler om å være tålmodig og få det første målet, for da skal vi klare å kontrollere det. Og det blir kanskje ikke noe enklere for dem når du setter inn Niklas Bentner som spiss? Nei, da, vi regnet med dem bak en del laver, og da var det en plan å spille både med Niklas og Matti sammen inn her, og når vi skulle komme rundt på kant, så... Men vi trengte ikke, og vi spilte med ja, Matti som indre løper i stedet for å spille 4-2-4, så for Niklas kom jo unna, og når han skåret av det andre målet, så var det kveld. Når du måtte bytte en av midtstopperne før kampen, Johan Lædre hjemme, så er det noe automatikk at du sparer en Jørgen nå, så du får bytte midtstopperparet? Nei, det er... Lykke til videre nå. Takk, takk. Nei, men Jørgen spiller på lørdag, og det, mot Molde så blir det en del repetert sprint, og det med sliten muskulatur så tar vi ikke risikoen på det. Da har vi heller 100% muskulatur på lørdag, og da er den klar. Så bytter du alle tre foran fra starten av. Er det det også for å spare spillere? Ja, Mitch skulle spille en time. Det var planen, for han er litt sliten. Det ble tøff belastning til han, og så da hadde vi et håp om at det skulle være en grei case, og det ble det jo når han... Det var jo bare Tana når han laget målgivende passningen der, for den var strålende. Så fikk vi gjort det, og fikk vi spart Mitch, og så vet vi at Mors sprenger veldig mye når han... Eller det gjør alle kantene våre, så da er det greit å ha dem klar til lørdagen alle sammen, noe som Elba røk ut. Det virker nesten som du vil ha alle kantene på høyre siden, for Mors startet på høyre, så ble den flyttet over til venstre når Milan kom inn, og så ble den Milan flyttet når Elan kom inn. Så lenge de spiller med tre bak, eller fem bak, så ønsker vi å ha innleggskanter, for de ønsker oss inn i boksen her, så da gjør vi det sånn, og så... Men på slutten, når det ble såpass åpent og vi hadde så bra kontroll, så var det like greit å gå tilbake, for da var det mye plass til backhand der. Du, Rosan, Bentner etter skåringen sist. Hva kan du si om skåringen i dag? Nei, den fikk jeg ned. Den hadde jeg også satt. Jeg tjekker at jeg hadde rukket å komme dit før kampen var over. Nei, men det er jo sånn litt goalgetter-preg over strålende fint av en Milan, og så slår han hardt inn der, og så kommer han foran keeperen og foran stopperen, og da er det bare en tap inn. Men det handler om den timingen og den posisjoneringen som er... Den må ligge der. Og eneskåringen til Matti, den krigen din nå med hodet? Ja, og det er fantastisk løp. Vi snakket om at vi skulle inn bak dem, for de sto litt høyt, og da blir det ofte at de blir opptatt av kantene våre, så er det plass til indreløperne våre. Så når Mitch stakk gjennom der, så var det god plass, og ikke minst så er han så iskald at og ser en Matti der og spiller en ut der, så er det en strålende scoring. Det ligger vel kanskje kortet at han ikke spiller midtspiss mot Molde, men han legger inn en god søknad med en godt spillet scoring. Ja, det er sånn... Det er derfor vi kan bytte sånn som vi gjør på laget her i dag. Vi vet at alle som er her, vi har en vanvittig god tropp og en bred tropp, og da når vi i det kampprogrammet som er nå, så klart det, da rullerer vi, for det handler om det. Så en tøff plass å komme til Sandefjord, og du skal ha 100% energi. Hvis ikke, så får du trøbbel, og
Og det at vi bytter en del I dag viser at vi står 90 minutter langt bedre enn det Sandefjord gjør og har full kontroll på det etter, ja, I andre gang. Allerede på lørdagen så en ny kamp, og det Molde som kommer på besøk. Det solgt over 18 000 allerede, så da blir det stinn brakke. Ja, det Molde kommer, da blir det utsolgt, så, men det vi klar på. Så vi gleder oss, og nå har... Ja, nå alle som noenlunde med grønt lys ferdig ladet til lørdagen, så da vi skal være klare og vi gleder oss. En som ikke klarer antageligvis Elba, vet du hva som skjer der? Nei, jeg vet ikke, men det jo en liten strekk, men sånn medisin så ikke jeg noe, jeg ikke med Nils Arne, jeg jo ikke noe lege, så... Jeg vet ikke, men han definitivt ute. Jeg vet ikke. Han spiller ikke på lørdag? Nei, det kan jeg ikke tenke. Han gikk på krykka her. Tusen takk og lykke til på lørdag. Takk. Hva gjør du med kampplanen?